Marianne, det er vel nesten sånn du kan si velkommen til Molde? Ja, det må nesten fortsatt være det. Takk skal du ha. Ja. Hvordan føles det? Nå føles det veldig bra. Det har vært en bratt bakke fra 1. mars, men nå er det... Nå skjer det jo. Jeg er glad. Og du er godt forberedt? Så forberedt som vi kan være. Jeg er ganske sikker på at det går bra. Det er mange som lurer på mange praktiske ting. Mm. Før festivalen, for eksempel, nå sitter vi rett ved siden av Alexandraparken. Som pleier å være et yrende folkeliv. Hva skjer med Alexandraparken i år? Det skal bli et yrende folkeliv i år også, men kanskje litt annerledes enn det folk er vant til. For det første så må de jo sitte hele veien. Det er jo litt vanskelig når man har lyst til å danse og reise seg og klappe og heie med, men det er sitting som gjelder. Og så er det sånn å bli tilvist til et bord. Litt forskjellig på dagtid og kveldstid også når vi har løst det, men det skal bli fest her likevel, altså. Det betyr at det er mye flere bord enn det pleier å være her? Mye flere bord enn det pleier å være, fordi alle må sitte. Mm. Men sånn økonomisk sett, er det... Er det ikke lønnsomt, eller det hadde vært bedre å ha 1000 mennesker her som skulle stå? Selvfølgelig hadde det vært bedre, eller 1500 som det, vi klarer som regel å presse inn der. Men det er jo... Man må jo planlegge med de forutsetningene man har, så det er jo ting vi har tatt hensyn til i bookingprosesser og med ja, kostnadsbildet vårt. Og så er vi jo så heldige at vi har en stat som har tildelt oss en del støttepenger da, som vi håper kommer i etterkant. Men du har jobbet i ganske mange forskjellige roller i kulturlivet, altså i ditt relativt korte liv. Jo, takk for det. men hva slags forhold har du til Molde Jazz? Du, altså Moldejazz og Kongsbajazz har jo liksom, siden jeg var lite, vært de to store, men jeg, fordi jeg er fra Skien, så har jeg jo stort sett vært på Kongsbajazz. Jeg hadde pappa som tok meg med der alltid, og faktisk også vært frivillig der. Moldejazz har jeg vært på én gang, og det var i 94, og da spillet jeg. Og siden har jeg jobbet festival selv på sommeren, så har jeg ikke hatt anledning å reise hit. Men det er jo bautaen. Det er jo liksom, Moldejazz er det store. Da spiller du, sa du. Ja. Driver du med det enda, eller? Jeg synger litt enda, ja, men ikke så mye som jeg gjorde den gangen jeg var holdt på med det på heltid. Nå, det ble kulturarbeidere i stedet. Du vet, de som ikke er gode nok, vet du, de blir kulturarbeidere. Er du helt sikker på at du ikke er god nok? Det toget har gått. Sluttet med popstjernedrømmer. Hvor mye kan du av Moldejazz historie? Miles Davis, for eksempel, hvilket år spilte han? Å, herregud, må ikke spørre om det. Jo, det må jeg nesten få lov til. Nei, du må ikke gjøre det. Akkurat nå husker jeg ikke. Men jeg har sittet og lest disse historiebøkene som begynnes. Jeg er jo veldig glad i... Jeg har akkurat kommet gjennom denne som ble skrevet 10-årsjubileumet. For det er en venn av meg som heter Stig Andersen som har fotografert. Så det var en veldig kjekk bok å lese og holde på med 50-årsjubileumsboka. Så jeg holder på å lære meg historien. Det har vært litt travelt med å planlegge festival de siste månedene. Det skjønner jeg. Men historien kommer. Det skjønner jeg, men kan vi kalle deg for kulturbyråkrat egentlig? Nei, ikke byråkrat. Nei. Hva er du der? Hva skal du si for noe da? Kulturarbeider. Kulturarbeider? Ja. Hvordan er det å være kulturarbeider i Norge nå? Her 2021 med pandemier og alt. Hvordan er det? Det har vært et hardt halvannet år, ja. Det har jo det, men det er jo det som er så fint med Kultur-Norge og som jobber med kultur. Vi er jo vant til at ting endrer seg veldig fort. Altså at artister ikke dukker opp, eller kansellering, eller altså, det er så mange faktorer som vi er vant til skiftes fort. Så jeg tror nok at vårt felt, nå har vi jo blitt veldig hardt rammet, men vi er også veldig flinke til å snu oss rundt. Det ser man jo på kreativiteten, på hvordan man gjorde konserter i begynnelsen, altså med strømming og... Og hvordan man forholder seg til å endre smittevern hele veien. Vi får det til. Men det er jo klart at arbeidsprosessen er jo fire ganger så stor da. Altså nå har vi sittet med liksom, vi har planlagt fire festivaler vi, siden mars, sant? For du har A, B, C, D. Så arbeidsmengden blir stor. Hvem av dem ble det da? Det ble vel C. Ja, vi hadde håpet på det som jo hadde vært prim 4. Ja. Så det ble C. Ja. Det er det. Har du flyttet til en Molde forresten? Jeg har fått det, og nå har jeg bodd her døgnet rundt de siste tre månedene, men jeg har fått en ordning med at jeg er 3 uker her, og så er jeg en uke hjemme. Så litt, hjemme er? Det er Stavanger. Akkurat. Nå er det hjemme her, og nå bruker jeg hjemme litt sånn begge deler. Kommer til å komme seg det. Du skal jo flytte hit, eller? Det kommer an på om jeg får med samboeren, da. Forløpig så føler jeg meg litt sånn oljearbeider. Så jeg har sånn turnus, da er jeg hjemme om mannen sånn en uke av gangen. Så. Du, festivalen i år, har du grep, eller er det... Mange ting, løse tråder akkurat nå. Du, det er veldig få løse tråder. Jeg er jo så velsignet med en administrasjon og en stab som jo har gjort dette mange ganger, selv om jeg er fersk akkurat i Moldejazz. Så har jeg jo laget festival i nesten 20 år da. Så lage festival kan jeg.
Jeg kan bare ikke måle oss ennå, men det kommer. Hvilke festivaler har du egentlig jobbet mye med? Å, herlighet. Stavanger? Nei, det er, jeg har litt i Stavanger også. Det Utopia Mabus. Grimstad? Ja, Grimstad er faktisk eier av Skralfestival i Grimstad. Ja. Fortsatt? Jeg har akkurat kjøpt den. Gjorde jeg rett før jeg fikk denne jobben. Er den mye verdt, eller? Jeg fikk den billig. Nei, det jo en veldig koselig liten strandfestival, som liksom kos. Jeg får ikke jobba der så mye nå, da, så det overlater jeg til de to andre som eier den, sammen med meg. Men vet du hva, Marianne, jeg tror rett og slett, altså jeg gleder meg veldig fælt til å gå, være på festivalet i år. Ja, det gjør jeg også. Jeg tror jeg bare skal si så kort som det, ja. Lykke til som sjef for festivalen. Tusen takk skal du ha.